Ja da, nytt program I serien om Katos fisketips. Vi skal ut og fiske I dag, men først så må vi få noen tips, Kato. Ja, håper å si påskefisken framfor noen I Norge, det røye. Ja. Og I hvert fall her oppe. Og kanskje det vanligste å fiske med, og I veldig mange tilfeller også det mest effektive, det jo de røyeblinkene som ligger her I forskjellige størrelser og farger. Ja, det Dividalsblinken. Det Dividalsblinken fra Seberg. Her det, håper å si, det jo... ja, småblinkene bruker du gjerne da på grunt vann, og så bruker du da de større blinkene på litt djupere vann. Det hovedregelen, ja. For å si det sånn. Under blinken så henger det da en senestump med en krok. Her bruker jeg da owner-kroker. Enten så bruker jeg owner Mutulight, som faktisk en sirkelkrok. Du ser den mottaka, den ja. Spisen peker litt inn her. Hva har den til innvirkning? Du, den nærmest snur seg I kjeften på fisken og låser seg nærmest rundt det kjevebeinet som man har altså på siden av kjeften og gir veldig sikker kroking. I andre tilfeller så bruker jeg da en klassisk sånn jodd-krok, altså den tradisjonelle kroken, og da bruker jeg gjerne Owner Mosquito. Og grunnen til at jeg bruker det, det for det første, så den sterk. Altså sjokkerende sterk for å være såpass tynt gods. Den har tynt gods, det rett og slett for når du da tre på maggot, så skal du ikke punktere maggoten. Hvis du kikker på en maggot, så har den en spissende og en tjukkende. I tjukkenden så har du da to sånne små prikker faktisk, men I den tjukkenden så det også en liten sånn ekstra skinnfold, inn der, og bare rett igjennom der skal kroken tres, og den skal ikke punkteres den maggoten, den skal fortsette å sprelle på det, kroken. Det tror jeg en feil som I hvert fall jeg har gjort mange ganger. Ja, jeg ser folk trene på som du trer på en mark, altså som et futteral, det funker jo ikke I hele tatt. Så kan jeg også nevne at jeg pleier å bruke en kombo av rødt og hvitt, altså du får jo kjøpt både rød og hvitt maggot, og jeg pleier å kjøre en kombo av det, for dette jo farger som går igjen da I røyas, spesielt handfiskens fargedrakt da. Men hvis vi setter på noe da, blinken, for eksempel den ja, den Dividalsblinken, og så skal ha et snørestykke ned til da kroken. Ja, du skal ha en liten sånn underhenger. Ja. Disse faktisk levert uten, for det, altså, det første folk gjør når de kjøper en røyeblink, I hvert fall de som har fisket litt mer enn ett sekund, det å kleppe av den originalmonterte fortommen og knytte opp en ny. For den heller ikke mål, eller en... Nei, det for kort, og så det for tjukk scene, og kroken for dårlig, rett og slett. Så jeg pleier å bruke en bit fluorkarbon. Altså, det ser ut som vanlig scene. Funker på akkurat samme måten, men et litt annet materiale, som nærmest usynlig under vann. Og den pleier jeg å ha rundt en 12-15 cm lang. Jeg kan bruke en litt lengre, kanskje på større blinker, og litt kortere på små blinker, men du kan si at hvis du legger den mellom 10 og 15 cm, så det greit. Ja. Det ikke noe poeng å ha for eksempel en halv meter? Da... Det henger seg veldig lett opp, ja. Og hvis du har for kort senestump, så vil også bli for lang avstand mellom blink og agn, at du liksom mister litt kontakt med hverandre. Det blir vanskelig å kjenne napp. Og ja, I det hele tatt, du får heller ikke overført bevegelsene fra stikka til agne, for det skal nemlig hoppe litt sånn opp og ned. Hva funker best på øretten da? Du, til øret, så førstevalget mitt, mormyrska, men av og til så kjører jeg også på balansepilker, spesielt da på vann hvor det litt større fisk, og på vann hvor jeg vet at fisken da fiskespiser. Styrer du unna blinken? Ja, altså jeg har jo kikkefisket ganske mye opp gjennom året, og har jo gang på gang da rett og slett notert at ørreten kan la seg skremme av blinken, I hvert fall når den beveger seg. Det jo nok av de som bare setter fra seg stikka og døtter ned I snøen eller ned I sekken, og så tar den 5 minutter, og etter 4 minutter så ser den plutselig at det begynner å røske I stikka og en ørret sitter på. Det ganske typisk. Når det ikke bevegelse I blinken, da kan den ta. Men når du beveger på blinken, ørretten blir veldig lett skremt, altså. Det rett og slett en liten feiging. Hva med sånn mutter og god gammeldags søkke med mark? Funker jo det også. Altså, særtrøndersk, ja, det jo brukt opp å si over store deler av landet, da. Den berømte bjørkepinnen og dere der. Jeg synes ikke det så sportslig, egentlig. Det mer fangst enn fiske, da. Jeg synes det mye mer morsomt å holde I stikka og kjenne at fisken tar, og du kroker den og kjører den og den slags. Så aktiv fiske... I veldig mange tilfeller vil også funke veldig mye bedre enn passivt fiske. Rett og slett, fordi man søker opp mer områder, altså det viktig å forke fisk, være aktiv, borre flere høl, leite, det veldig mye det handler om, den som borrer mest, får mest også. Ja, og så har vi snakket mye om røye tidligere I programmen her da. Vi har det. Jeg tenkte jeg skulle kanskje si et eller annet om hvordan man, altså typisk, nå har vi borret et høl. Ja. Så har jeg tatt isøsa her, og så har vi da fjernet alt av snøsørpe og isbiter I hølet, så det helt rent. Agna,
kroken under blinken, og så slipper du da dette her rolig ned til det da når bånd. Da pleier jeg å dunke den blinken i bånd, ja, 8-10 ganger. Er det steinbånd, så skrangler og lager lyd, det lokker fisk. Er det mudderbånd, så vil det da rote opp en del mudder, og håper å si det også lokker fisk. Den blir nysgjerrig og lurer på hva er dette her for noe. Så sveiver jeg opp en ja, 30-40 centimeter, og ganske umiddelbart så løfter jeg stikka ganske rolig, altså så mye som en halvmeter meter, og slipper ned med en eneste gang, da vil da rødblinken blaffre nedover, og håper å si blinke i alle retninger og lokke fisk. Og dette gjør jeg en 4-5 ganger, rett og slett for å introdusere den. Det kan hogge fisk allerede da, altså det kan hogge fisk under nedslepp faktisk, så det bare viktig å være super fokusert hele veien, ikke noe sløvfiske liksom. Skitt deg, ta 8-10 sånne lokkedrag, skjer ikke noe, har ikke skjedd noe allerede da, så begynner man da selve fisketeknikken, og det rett og slett en ganske rolig vipping med stikka, hvor man nærmest, altså, ikke rister, men du sitter bare og vipper rolig på en sånn, altså vi snakker om bare bevegelse på 5-10 centimeter, bare litt sånn i håndleddet. Litt sånn forsiktig, ja. Ja. I og med at man har den senestumpen hengende da under blinken, så hender det at man ikke kjenner nappet. Rett og slett fisken tar agnet, og så fortsetter den å svømme. Da vil du faktisk se at snøret bare drar til siden i hølet, så her følger man med øya også. Skjer det, løft stikka med et, håp å si, rolig kontrollert sveip og krok fisken. Andre tilfeller så kan du bare kjenne en rolig risting, og andre tilfeller igjen så kan du bare altså, røske til, så nesten de river stikka ut av hånda på det. Så i alle tilfeller, kroke fisken med et behersket løft med stikka. Trenger ikke å liksom rappe til. De krokene er såpass spisse at du kroker fisken bare med et sånt behersket løft med stikka uansett. Hva med lokken? Eller laken da? Ja, den skiller seg jo litt fra disse andre klassiske artene ved at den er mørkeaktiv. Den blir aktiv når, håper jeg å si, fra solnedgang og et par timer utover. Den jakter ikke så mye med øya, for det mørkt under der, så her det lyd og lukt som gjelder. Her har jeg en, rett og slett en liten pilk på en 50-60 gram, her jeg tatt av kroken, ser du. Og så har jeg festet på to splittringer, altså jeg festet på en splittring med et par spinneblader. Dette ligger og skrangler og lager lyd. Ja. Og ja, så har jeg også festet da en i toppen på pilken, ikke i bånd, som man skulle tro, altså ikke som man gjør med en røyeblink, men jeg fester den i toppen. Fester jeg en fortom på ja, 20 centimeter og en ganske stor krok. Dette en 5-0 Mutu Light sirkelkrok. Ja. Den agner jeg. Ørret, du kan bruke røye, du kan bruke masse, du kan bruke lake. Snakker du om fisk, altså? Ja, her agner du med fisk, rett og slett. Der taktikken, rett og slett, å slippe denne pilken ned til bånd. Og så skal det dunkes, og det liksom... Ja. Dunk, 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 dunk hele tiden. Innemellom så løfter du stikka ganske rolig. Noen ganger så kjenner du liksom det drar til, andre ganger så mer aner du at det et eller annet der, at du kjenner bare et rolig sånn drag, altså det veldig, ofte veldig forsiktig napp, for å, selv om fisken kan være relativt svær, ganske udramatisk. Skjer det, så løfter jeg stikka med et sånt seit sveip og kroker fisken, og da blir det tungt nede der. Ja, og da... Nå avliver det jo alle fiske i tanker jeg har om å fiske lake i hvert fall, for da tenker jeg at ok, skal vi fiske lokk, og da må vi sette på det store søkket, senke helt til båten og sette seg til å vente. Ja, jeg fisker aktivt, og rett og slett den dunkingen, det er matklokka, for å si det sånn. Ja. Helst så skal det være halvbånd, steinbånd. Da vil den lyden av den pilken som smeller i steinene, den vil bære langt, og dette typisk sånn som lokker laka. Kommer svømmen inn, lurer på hva dette her for noe, kjenner lukta, her lukter det fisk, oppdager agnet og slafser i seg. Veldig enkelt. Ja, og så det veldig spesielt med tanke på at man da sitter ute i mørten, og når man gjør det, så det også da selvfølgelig ekstremt lurt å ha med seg en sånn hodelykt. Hvordan det da med den arten vi kanskje ikke har snakket så mye om her nå? Folk kanskje ikke så glad i å snakke om den heller. Vi har selvfølgelig gjedda. Ja, det igjen utpreget råfisk. Her det balansepilker, hvis man skal fiske aktivt, som gjelder ofte ganske svære ting. Altså her jo, se på et par av de balansepilkene her, oppe i 11 centimeter. Her har vi farger og... Her det mye rart. Det ser ut som et diskotek eller noe sånn rave party fra 90-tallet. Ikke sant? Det mye gilde farger da, og litt krom og forskjellige ting her. Bare prøve seg fram med når det gjelder farger, men altså noe som syns da, selvfølgelig. Ellers så bruker man agnfisk, og da bruker man da hel agnfisk. Ja. Jeg bruker da en kort stang på rundt en meter,
og en multiplikator snelle. Og bruker da ja, agnfisk, det kan være, der kan du bruke rødt og røye, og så håper å si på Østlandet der jeg fisker mest i edde, så går du gjerne da i, det kan være sik, det kan være karpefisker, eller mort, du kan bruke abbor, det meste, altså du får på sill og makrell også. Ja. Og, men ikke abbor? Ikke det et poeng? Jo, jeg får på abbor også. Du har fått på abbor? Ja da. Og skjær bort piggene? Nej, jag har ikke brydd meg om det. Gjedda tar den jo naturell når den jakter abbor. Ja. Da skal i hvert fall langfisken slippes ned til nær en, jeg sier en halv meter over bånd, og så bruker man da som nappindikator, et, altså man kan bruke et sivstrå, man bare stikker ned, bare for å holde dette her oppe. Jeg bruker da heller noe som heter angeldon, eller man rett og slett kan bare, man frikobler da snella, og så fester man da, altså man har en strikk, en vanlig gummistrikk, inn på stanghåndtaket foran snella, og legger en liten løkk av snøret under den, sånn at snøret holder seg på plass. Og jeg bruker også da elektronisk nappvarsler som piper når fisken hogger. Og der må du da selvfølgelig også bruke wirefortom, for det gjedda har tenner, den kapper gjennom vanlig sene. Ganske kjapt. Da har vi gått gjennom alle de, bortsett fra ørekyte, jeg vet ikke om ørekyte er så spesielt interessant. Nei, altså jeg har fisket det som agn, men bortsett fra det, altså den jo faktisk en innført art også, og den gjør mye skade ved å delvis ete opp øretrongen, og også ved at den da delvis utkonkurrerer øretyngeren i matfatet. Så det jo en art som her oppe da bør bekjempes. Men da skal vi ut og fiske. Ja. Bare vent litt rann, så blir det konkurranse også, selvfølgelig. Svær premie fra Seberg. Gromme ting. Gromme ting, kroka for, og sluka for nesten 1000 kroner. Sluker og våblere i en hendig boks, håndplukket av undertegnede, og testet i omegnene her, og funnet effektivt. Så her er det bare å hive seg rundt og henge med på konkurransen. Konkurransen, den kommer snart.